Det er alltid litt sånn heftig når man forklarer et valg av en låt på den måten du gjør, sant? Å være dommer og skulle melde tilbake. Da er det jo litt sånn hyggelig da, tross alt, når historien bak er litt trist, å si at jeg synes at det var fantastisk nydelig. Jeg synes at det er så deilig å se deg i denne konkurransen som jeg har sagt vi har vært med og valgt. Og i starten av din vei her i X-Faktor så var jo hun som fikk deg i gruppa skeptisk til deg. Og nå er du virkelig en av de sterke kandidatene til å vinne hele skiten. Det var veldig, veldig fint å se deg. Tusen takk for en nydelig sang. Takk. Opplevelsen av din opptreden i kveld var bare helt vidunderlig. Du snakket til hjertet mitt. Det er ikke mer å si om det. Fantastisk fint. Ja. Jeg sier dette hver eneste fredag, Eivind, at jeg liker deg og jeg liker stemmen din. Men når du velger, og dere velger en så kjent låt, så synes jeg at man må få til en versjon som man skaper noe annerledes med, eller gjør noe med deg. Og jeg fikk ikke den følelsen Klaus og Bettan fikk ved det du gjorde nå, dessverre, selv om du hadde en historie bak det valget. Beklager. Jeg var jo litt skeptisk når du foreslo Eric Clapton, for det er veldig vanskelig å synge Eric Clapton-låter. Men jeg synes du gjorde det veldig fint, og jeg tror at vi skal se litt bak i tiden nå, når vi skal finne låter i deg, for du kler å synge litt av de eldre låtene, det passer stemmen din. Bra jobb.